100 mot 10. 10 kroner til bomme, 100 som treffer. God morgen. Klokka er 07.00. Jeg er på vei til Gardermoen. Jeg heter Ole Klemetsen. Tidligere proffbokser. Farmen kjendisaktuelle. Så skal vi treffe han og datteren hans på hytta i Sirdalen. Vel fremme i Stavanger. Da gjelder det å komme seg bort til Hertz og få tak i en leiebil. Neste oppgave da blir å hente fotografen som jeg skal ha med. Vel fremme i Sirdalen. Ja, visst. Da er vi litt klar, da. Da er vi klar. Kjør rett på hjørnet og har vært oss og hente med skuter også. Skuter er gøy. Skal jeg ta den O-togen her i bakken og komme på med knuste? Jeg skal nå opp og kjøre mer skuter med Ole. Yes, da må vi ha på en GoPro. For GoPro. Ja, her ja. Ja, nå er vi jo på farmen på Sinnes. Farmen på Sinnes? Ja. Ok. Liks camping. Fått stenge de rumpa den, så hadde du fått blåmerker. Det er bare sånn at de var klar på det. Men vi drar gulig med en kjørsel, men det er sånn. Da er vi der hvor Ole øvde på øksekast. Før han dro inn på farmen. Så vanskelig til det. Litt høy i det. Ok, 100 kroner du setter. Setter imot. Skal vi se hvor lett det er, Ole? Ok, setter imot. 100 mot 10. 10 kroner til bomme, 100 som treffer. Og det er veldig god på sånn avstand, ikke sant? Veldig best på det. Oh! Nei! Oh, yes! Det er ikke mulig! En og en. Inn på farmen. Inn på farmen. En og en. Jeg bare vipse, Ole. Jeg bare vipse. En som har litt gjeld som vi gjør opp. Hvem er best til å kaste øks? Nei, det var god kveld, Norge, det. Ja, en og en. Han hadde tatt meg i boksing, da. Ja, da tar han oss hele gjengen, tror jeg. Ja, da er vi på neste stopp. Det går i et. Ola har tatt oss med på Høyfjells hotell. En nydelig liten grillhytte. Det skal spises litt. Skal vi gjøre et intervju? Så må vi snart ture tilbake til storbyen. I morgen er det helvede. Fotografen er fornøyd. Ferdig med intervjuet. Bra, Ole. Helt topp. Gode spørsmål. Nei, jeg kan jo ikke gå. Rundt bord alle sammen. Du går til hånden og hånden. Nei, må jeg høre. Er du klar? Gi beskjed når du har begynt. Jeg er klar. Har du begynt? Ja, jeg har begynt. Nei. Jeg har. Har du begynt? Du har ikke begynt, eller? Kødder du? Jeg bare kødder. Har du begynt? Har du begynt? Det der var helt... Kom an! Tilbake på 100 lappen! Ja! Tilbake på 100 lappen! Nå er det ned i bilen og hendene. Ja. Det der kommer du til å gå! Ingen sjans! Fy faen, forrige pyse!
Ja. Da var vi i mål. Da var vi i mål. Innholdsrik dag. Absolutt. Jeg tror aldri jeg har vært med på øksekast, snøskuterkjøring, grilling og skitur på en dag før. Da har du glemt alle de utstoppet dyra. Ikke minst. Det... Den må egentlig Ole få tilbake. Jeg tenker jeg gir den til den på finalefesten til farmen, ja. Hva er det der? Skal vi ha en rematch? Skal vi få en rematch-duell? En enkelt hundelapp til? Eller enkel hundelapp til, mener jeg? Jeg kommer aldri til å ta deg i håndbag uansett. Det stemmer det. Det var ikke en nubbsjans. Stemmer det.